Dette rommet preges av et maleri fra 1910 av Norges mest kjente kunstner, nemlig Edvard Munch. Derfor har det fått navnet Munch-rommet. Taket er også et skue, og Arnstein Arnberg står bak den nasjonalromantiske stilen med mønster fra Seljord i Telemark. Dette er et rom med mye stolthet. Ordføreren bruker det i fasjonable middager eller på store pressekonferanser. Rommet er kanskje også mest kjent for at før i tiden så pleide man å gifte seg her.